Let's talk about life, let's talk and be real. Let's talk about joy and philosophy. Let's talk about you, let's talk about me. Let's talk about how we want to be. Let's talk about feelings and open up. No need to hide and try to be tough. Let's talk about life and how it could be. Let's talk about why we disagree. Det er rart at til noen personer føler man at han har totalt frihet og kan gjøre det man tenker uten at de reagerer på. Mens andre mennesker tørs du ikke si eller gjøre det du vil. Hva er det som gjør at enkelte mennesker har kontroll over deg? Du føler de kan styre livet ditt, og du klarer ikke å gjøre hva du vil. Og ikke frihet i din relasjon til dem. Kan man bryte ut av en sirkel på noen måte, eller hvordan feller man være obs på for å få frihet i livet sitt, og sette sine egne regler for seg selv? Det er en del av det vi skal snakke om i dag, og velkommen til Ole Landfall sin podcast også. Og etter å ha hørt på boka The Fountainhead fra Ayn Rand, så har jeg fått svar på mange av de spørsmålene jeg stiller her. I hvert fall har jeg noen tanker om hva er det som gjør at enkelte mennesker klarer å kontrollere deg, og hvordan kan jeg en bryt ut litt av den kontrollen og få sett sine egne regler. Det er den andre gangen jeg hører på boka Fountainhead. Det er nok kanskje en av de bøkene som har påvirket meg mest i livet, og endret tankene mine på hvordan jeg skal leve i livet mitt. Jeg kommer ikke til å ta tak i så mye av selve boka, i handlingen og fortelle alt, men jeg vil si litt mer om hva jeg har lært etter å ha lest boka. Den andre gangen, som jeg kanskje ikke har så mye fokus på første gangen jeg leste den. Jeg har tenkt på mer av ondskapen i boka, og hvordan mennesker som styrer og kontrollerer får makt og grep om friheten til andre individer. Jeg skal se på hovedsakelig 3 personer i boka og se noe om hvordan de handler. Og da er en maktperson, og en som blir utøvet makt på og kontroll på, og så er en som styrer livet sitt selv med å være bevisst på sine verdier. Kort fortalt så handler boka om individualisme og bevissthet på dine verdier, og at du skal få leve livet ditt som du ønsker. Ellsworth Thuy, han er ondskapen i boka. Han virker egentlig som en trivelig og morsom, intelligent, rolig person i starten. Jeg husker på at jeg visste ikke om han var en dårlig eller en god mann da jeg begynte å lese Fountainhead for første gangen. Thuy, han er en som har evnen til å kontrollere folk og få dem til å gjøre som han vil. Han tar frem deres egen frihet uten at de vet det selv. De andre karakterene han har kontroll over, de søker bekreftelse fra han og fra andre folk. De søker etter å komme i de rette posisjonene, jakte etter navnet, eller den riktige bekjenten for å henge med de rette folkene. Og det kan minne om karrierepolitikere. Du må bli kjent med rett folkene. Du kan gi slipp på integriteten din litt, og ikke stå for det du sier. Du må være litt vag på det du sier. Og bli kjent med rette navnene, få media med seg, snart er de opp på det som er viktig for dem da. Men karisma og hvem du kjenner, det ser ut til å være mer viktig enn ferdigheter i seg selv. Her tenker jeg særlig på politikere og businessfolk, som vi kaller korporatister. Det er dem som skaffer seg særfordeler gjennom politisk påvirkning. Et firma får lov til noe, mens et annet firma får ikke lov til noe. Og, ja, i Norge i dag har man kanskje vinmonopol eller enkelte matbutikker har lov til søndagsåpne butikker, mens andre butikker har ikke lov til det. Noen har lov til å arbeide på søndager, mens andre folk har ikke lov til det. Noen får mye statsstøtte, mens andre får ikke det. Og det kan være samme næringskjede også. For eksempel et hotell får hjelp med statsstøtte, mens et andre får ikke hjelp. USA er kanskje våpenforhandlet. Har makt i politikken, og muligens er med å dreie politikken ut i mer kriger.
Jeg vet ikke om jeg har som bevis på, men det er eksempler jeg ser for meg at politikk og big business kan samarbeide, som gjør det vanskelig for ærlige og redelige folk. Fordi det er noen som snur seg unna reglene, mens andre kjører etter reglene sånn som de er i dag. Og andre ordner seg særfordeler gjennom politisk makt. Ja, det var litt om politikk. Egentlig skal jeg holde meg mer til individnivå. Så er det noen måter TUI kontrollerer folk på. Den ser at den er roten til å få kontroll over mennesker. Det første er det å få mennesker til å føle seg små. Vi jobber for samfunnet, religion, landet, jobben. Der selv kommer andre rekke. Du er en liten brikke, ikke så viktig. Så kan vi jo høre sånn utsagn som vi er alle spesielle. Men som igjen betyr at ingen er spesiell. Dette liv er det viktigste, og man må ikke se på seg som en uviktig brikke, men se på seg som en viktig rolle i livet. For deg selv er du uansett den viktigste personen. Ja, i noen verd å få unger er kanskje barnet viktigste for deg, men da har man også verd å få barn fordi man har et ønske om det, fordi det er meningsfullt for deg. I alle fall burde det være det som er motivasjon. Og det som er viktigst ifølge fra 15 da, så er det å begynne med seg selv og ta vare på sine nærmeste. Etter man har gjort det, kan man kjempe saker som er større for seg selv. Og har man bygd opp seg selv til å bli et bra menneske og hatt fokus på seg selv, er også større sannsynlighet for at ungen din vil få det bedre fordi du har selvrespekt og ferdigheter som gjør at du kan ta vare på deg selv. Så med det man også skal lære bort til unger, å bli selvstendige og gode mennesker. Her er noen sånn sitat av Ayn Rand. Learn to value yourself, which means fight for your happiness. I could die for you, but I couldn't and wouldn't live for you. Og så er det enda etter siste. To say I love you, one must know first how to say the I. Så jeg elsker deg, det må først våtte hvordan du skal elske seg selv. Ok. Så det andre TUI prøver å jakte etter, det er å få andre til å føle seg skyldig. Her er noen eksempler på hvordan man kan føle seg skyldig i samfunnet i dag. Ja, det kan være skyldfølelse. Fordi du ønsker ikke å hjelpe så mye, eller du ønsker ikke å betale nok skatt. Du er et dårlig menneske som ikke vil stemme på dem som gir mer rundt seg, eller bruker den retorikken i hvert fall. Skyldfølelse som tenker på seg selv og setter sine ønsker først. Skyldig å ikke leve opp til partners, familie, søsken, venner, foreldres forventning som man selv ikke er enig i. Skyldig å leve opp til kulturen og samfunnets forventning, religionsforventning, politisk eller kulturens forventning. Hvis noe som er viktig er, hvis noen som er viktig er skuffet over deg, og du får dårlig samvittighet for at de føler seg dårlig, så må man se etter rota på hvorfor du føler sånn. Er det du har gjort dårlig gjort, eller har du handlet etter din verdier og hva du mener er rett? Hvis noen spiller på samvittigheten uten at du har gjort noe gærlig, så må de ikke få i handlingene dine. For eksempel kona som blir banket for dårlig samvittighet, for om mannen hennes blir lei seg og sint hvis hun ferier fra han. Da har du Stockholm-syndromet som ofte blir snakket om. Hvis handlingene er å slå er rota til at hun drar, så er det viktigere for hun å ikke bli slått igjen enn om han blir lei seg. Og hennes kommer vi inn på verdier, som jeg synes Fountainhead beskriver veldig bra, og Ayn Rand i seg selv. Så mulig har fått inn henne fra andre tanker rundt Ayn Rand også. Men verdier er noe jeg mener Fountainhead kan implementere i livet ditt. Forståelse av din verdier er med på tolk. Om man har dårlig samvittighet av logisk grunn eller ulogisk grunn. Og Rand, hun er så god på å sortere verdihierarkiet. Hvis du er viktigst, vil man ikke akseptere sånne handlinger som vold mot seg.
og samvittigheten vil ikke styre handlingene dine, men fornuft og verdier vil være med på å styre handlingene, og etter hvert vil følelsene legge seg rundt verdiene dine. Men når man begynner å lære seg det, så kan det kanskje være vanskelig å se følelser og rasjonelle verdier. Har man dårlig samvittighet fordi man har lygget og brutt med sine verdier om ærlighet, så er samvittigheten reell. Man må ta tak i oppførselen sin, fordi rota til samvittigheten er at man går mot sine verdier. Tanken er at man ikke skal gi opp en høyere verdi mot en lavere verdi. Hvis man for eksempel har høflighet og snillhet som en høy verdi, så held den opp døra, smile, snik ikke i kø. Men hin derimot et sykt barn som det haster å få på sykehuset, så står man ikke og holder opp døra til fremmede. Man kan snike i køen, bryte fartsgrensa, fordi barnet ditt er en viktigere verdi enn høflighet og andre verdier. Vi er kanskje ikke så bevisst på verdihierarkiet vårt. Hvordan er hierarkiet på for eksempel alenetid, hobby, sosialisering, jobb, familietid, trening, besøk, aktiviteter? Så, og hvordan er verdihierarkiet til din partner? Hvordan får man det til å gå opp med hverandre og finne en vinn-vinn-situasjon, sånn at det blir best mulig for begge to? Og kanskje vet ikke partneren din verdihierarkiet heller. Det er en fin greie og måte å starte en samtale for å skape en vinn-vinn-situasjon for begge. Og det er noe Ayn Rand synes jeg er veldig god på, henne med å skape vinn-vinn-situasjoner. Relasjoner skal være vinn-vinn, ikke vinn-tap-situasjoner. Så det neste er som en Ellsworth Tui, han jakter etter å ødelegge deres ambisjon. Og en Tui, han ignorerer eller ødelegger potensialet til folk. Det gjennomsnittlige ble hedret i stedet for å jakte på å utvikle seg selv. Hvis noen alle bryr seg om det som er viktig for deg, eller snakker ned. For eksempel den podcasting, Ole, skjønner jeg ikke hvorfor du bruker så mye tid på. Det går aldri å nå ut til mange lytter. Er ikke på tide at du slutter med en kampsport nå? Sen har vi noe sånn nedbryting. Eller kan bare alle snakke om det, og noe som er ignorering. Det motsatte er oppmuntring og feedback. Og hvis noen kommer og sier at det er tøft å høre på podcastene dine, Ole. Du må kunne mye om politikk og ideologier som får til den. Det må kreve en del arbeid for å få til. Og det er sånne hyggelige kommentarer som jeg ble motivert av. Men sånt ville alle falt inn Ellsworth Tui har sagt. Du kan se etter om det er folk rundt deg som prøver å ta fra deg din ambisjon og potensial. Eller se om hvem som ser fine ting eller synes det er viktig at du tar vare på potensialet og ambisjonene dine. Så tenker jeg, hvorfor er det så viktig å ta vare på potensialet og de ambisjonene vi har? Da tenker jeg særlig at det er flere som kommer i et forhold for unger, og så dør ambisjonen om å utvikle oss selv. Kanskje litt forventet også. Jeg mener, unger er det viktigste i livet vårt. De kommer før øl med gutter og fotballkamper, og før det meste egentlig. Men føler man at en ikke har noe aksept for sine ambisjoner, og potensial kan være tungt for oss menneskene. Det blir som hun som ikke får ut å lufte seg. Det er jo forskjell på en gjeterhund og en chihuahua, eller hva den vaskehunden heter. Så noen mennesker har kanskje ikke det behovet av å være mer enn chihuahua, mens andre har det behovet av å være en gjeterhund eller føggelhund som må ut og springe. Man kan jo tenke på, men blir du noen gang oppmuntret til å utvikle deg, der du har et potensiale lidenskap eller i jobben din? Hvis man viser at man selv setter seg i første rekke noen ganger, så får også ungene sett eksempler fra noen. De respekterer med å ta tak i sitt liv og sette grenser for det som er viktig for seg. Det kan være på små områder, som at man er på skitur, så har en av foreldrene noen intervaller eller liten treningstur selv, så gjerne så barna kan se dem. Når jeg er ute i hagen, så trener jeg ofte i turnringa og tar noen spennstøvelser og den. Den tiden må datteren leke seg selv, og jeg ser at jeg bruker tiden min på å ta vare på meg selv. Og ikke misforstå meg til å være en som ikke er til stede for ungene, men på noen områder i livet kan det være viktig å vise at det er viktig for meg
Og du må også vente på meg noen ganger. Det har tid til å trene, ta vare på kroppen, høre på bøker, podcaster. Skriv og utvikle seg selv er et viktig område for meg. Å ha noe som er sett fokusområdet er en måte å vise unga på hvordan man er et menneske som prøver å bli bedre og har selvdisciplin selv. Du sier ja til livet. Det livet har av mening for deg. Og det er en utrolig leks man kan gi videre. For barn lærer av hva du gjør, og ikke nødvendigvis av det du sier. Så det nytter ikke å si, nå må du ha deg ut og trene, hvis du holder å trene selv. Neste punkt som Tui prøver å ta ifra, som vi må prøve å kjempe for, da, det er integritet. Jeg har mange ganger hørt ordet falskt. Han eller hun er en falsk person. Og det, da er vi litt innenfor integritet. Da. Og integritet er at ord og handlinger samsvarer. For eksempel hvis du sier du tenker mest på andre, mens du tenker mest på deg selv, da mangler du integritet. Du handler ikke etter det heller. Og det er det Tui snakker om hele tiden. At vi må ikke tenke på oss selv. Vi må tenke på folket og det andre. Å tenke på seg selv, det er ondskap. Glede er ikke viktig. Når fokuset er på å tenke på andre, så innser man at han ikke er stand til å etterstrebe det man står for. Det er en umulighet å tenke på andre mer enn seg selv hele tiden. Og gir man det som ideal, vil man alltid mislykkes og leve opp til sitt ideal. De fleste er sikkert ikke nært engang. Kanskje blir man også bitter og sjalu på folk som man ikke synes tenker nok på andre. Mennesket mister da sin integritet hvis det skal være ideal å leve opp til. Det er i hvert fall tankene til Rand. Og det han har akseptert som det viktigste verdien, det gir han en følelse av skyld, synd av sin egen uverdighet. Kanskje blir jeg selvforakt. Utad så står du for noe. Men i sitt eget høy tenker man motsatt. Og ærlighet og integritet ser ut til å henge sammen. En har jo people pleasing og et uttrykk som er med på å ødelegge integriteten din. For eksempel hvis du hører deg si, absolutt, ikke noe problem. Jeg er glad for å hjelpe deg. Mens du tenker, hvorfor er all verden jeg er? Henne har jeg faen ikke lyst til å gjøre. Da er du i konflikt med deg selv. Du handler ikke etter det du sier. Og det er ikke noe gærlig det å hjelpe noen gang på det du kanskje ikke har lyst til. For mange ganger er det sånn, noen ganger får du hjelp, og noen ganger hjelper andre folk deg også. Men ja, kanskje kan du bare si, vær så god til noen du hjelper. Eller jeg skal sørge for å finne noe skytearbeid til deg neste måned. Jeg har noe kloakarbeid og flytting av menneskeskyt, så vi blir skuls. Andre brudd på integritet kan være for noen som er opptatt av frihet og fremmer frihet, mens man er fanget i en boks. Og lever ikke et liv med noen slags frihet, eller prøver å kontrollere andre mennesker, og respekterer ikke deres valg. Det er da noe som ikke samsvarer med integriteten. Det betyr at man ikke tror på seg selv og handler etter det han tror på. Så hvis han respekterer frihet, så lar han andre folk leve i fred og leve på sin måte. Da har man integritet. Hvis du fremmer trening, men alle trener, så har du ikke integritet. Ja. Ok, Tui. Han er jo en onde i boka. Motivasjonen hans, den er for å utøve vakt. Og henne er et utdrag fra en samtale med Peter Keating. Og Keating er han som har lett seg styre hele livet av samfunnet og folk rundt seg. Du verden. Det gjelder bare å oppdage spaken, sier Tui. Hvis du lærer hvordan du styrer et enkelt menneskes sjel, kan du få resten av menneskeheten. Det er sjela, Peter. Sjela. Ikke piska, eller sverd, eller ild, eller våpen. Det var derfor Cæsar og Napoleon ikke klarte å holde på makten. Sjela, Peter, er det som ikke kan styres. Det må være ødelagt. Kjør en kil inn. Få fingeren inn, og mann er din. Du trenger ikke en pisk. Han tar den med til deg, og ber om å bli piska. Still den i revers, og hans egen mekanisme vil gjøre jobben din for deg. Bruk han mot seg selv. Få mann til å føle seg liten. Få han til å føle skyld.
ødelegger hans ambisjon og hans integritet. Her ser hvordan Tui har funnet ut hvordan han kan kontrollere folk, og folk lar seg bli kontrollert. Her da er bok noe som heter Originals. Den snakker om at vi fleste menneskene lett folk kontrollere seg på den måten som Tui sier han. Vi trenger ikke nødvendigvis press som å bli kastet i fengsel eller fysisk straff. Et gruppepress er nok for at du endrer deg selv. Og konsekvensen trenger ikke å være noe annet enn at folk synes du er dum, eller om du er redd for å fremstå som dum. I en undersøkelse som ble gjort, fikk flere forsøkspersoner oppgaver de skulle svare på. Det kunne være et avkristningsskjema, hvor et forsøk var at de kunne svare på spørsmålene alene i rommet, mens i det andre forsøket var det flere i rommet. Når det var flere i rommet, og mange svarte feil svar, for eksempel svar B, så endret mange av forsøkspersonene svar, selv om de trodde at det var svar A, og det var rett først. Enten tenkte de kanskje at det er så mange kunne vel ikke ta feil, så det må være feil, eller de ville ikke fremstå som dum, eller som annerledes. Vi lette oss bli kontrollert og handle etter hva andre menn er rett, selv om vi er ganske sikre på at det vi selv tenker er rett. For i forsøk A når de satt alene, så sto alt på svaret sitt. Og det han har Elsworth Tui forstått, og etter å ha lest fant ned, mener jeg selv at jeg har blitt mer bevisst på at det flertallet tenker, trenger ikke være rett. Og det kan nok kanskje føre til at man blir skeptisk på veldig mye, men man leter i hvert fall etter argumenter og bevis i stedet for å høre på flertallet, media og det du skal med. Så hvordan handler folk som lett andre folk styr livet sitt? Og Peter Keating, som er barndomsvenn til Rourke, som er helten i boka, jeg kan si litt om hvilke tanker en sånn person har. Han lever etter Tui sin råd. Han får sine belønninger med medieoppmerksomhet, fine jobber, titler og penger. Men han ser aldri ut til å være fornøyd med seg selv. Keating overgir seg og sine avgjørelser og lett andre mennesker dominere livet hans. Alt som Keating gjør blir gjort under påvirkning fra andre. Han blir arkitekt, selv om han foretrekker å bli kunstner. Men mora velger arkitekt for han. Han gifter seg med Dominic, selv om han elsker Catherine. Fordi Dominics skjønnhet imponerer andre mennesker. Han gir opp verdiene sine i alle viktige avgjørelser. Og Keating, han mangler verdikarakter og styrkekarakter, som er nødvendig for å stå opp for avgjørelsene sine. Så er helten i boka, som er Howard Rourke, og han har utstrålet selvkontroll, trygghet og evne til å ikke søke makt og kontroll over andre. Hans respekt for frihet og evne til å la fornærmelser prelle av seg, den er imponerende. Så for å få litt kontekst, så Howard Rourke, han er en arkitekt med mer sånn kunstnerholdning. Han elsker jobben sin. Det skal bli sånn som han har tenkt det. Vi er arkitekten og det han bygger. Og her har han bygd opp en bygning som senere har blitt tatt over, eller ødelagt, fra Elsworth Tui. Og det er en bygning Rourke er veldig fornøyd med og glad i. Men i henne utdraget så møtes Tui og Rourke for første gang. Og Elsworth Tui sier til Rourke: «Ja, denne bygningen som burde vært din. Du går i gatene mens de gjør arbeidet du elsker, men ikke kan få tak i. Hun begynner stengt for den. Det er jeg som har gjort det. Vil du vite motivet mitt?» Rourke svarer: «Nei.» Og Tui: «Jeg kjemper mot deg, og jeg skal kjempe mot deg på all måte jeg kan.» Rourke: «Ja, du er fri til å gjøre det du vil.» Tui: «Mr. Rourke, vi er alene her. Hvorfor forteller du meg ikke hva du tenker om meg?» Rourke: «Men jeg tenker ikke på det.» Tenker på henne som imponerende. «Jeg kjemper mot deg og skal kjempe mot deg på alle måter, men svaret hans er at du er fri til å gjøre det du vil.» Han kan ikke kontrollere Tui, så hvis han vil dedikere livet sitt
til å ødelegge, så er det greit, men han vil ikke gi opp. Han lurte meg en gang, så ser jeg for meg, han tenker, men noe sånt må jeg ikke bli med på mer. Jeg snakket om det i episode 53, om å stå opp for seg selv og respekt for ytringsfrihet i kultur og fra barndom. Hvis noen sier du er støgg, så er han faktisk fri til å gjøre det, for det er blitt utøvet vold på han. Og så er det at vi er alene. Hvorfor forteller du meg ikke hva du tenker om meg? Men jeg tenker ikke på det. Og etterpå så går Rourke. Og Tua, han har så lyst til å få kontroll over andre mennesker, men i hennes samtalen får han ikke noe igjen. Ikke hevn, ikke sinne. Og det er irriterende og skuffende for han. Han vet ikke det hele tatt hvordan han skal klare å styre Rourke. Og Rourke viser gjennom hele boka hvordan man kan stå opp for sine verdier og det han tror på. Og være ærlig og handle etter sine egne ønsker. Henne, det er bok for deg som føler du lett folk styr livet ditt. Eller at du skulle ønske du ble mer selvstendig og si mer ja til hva du selv har lyst til i livet, og nei til det du ikke har lyst til. Så tenker jeg at du får inn mange sånne ærlighet, integritet, frihet, selvstendighet, egen interesse og ta vare på potensialet i livet ditt. Ja, det var analysen min og litt jobbing rundt Fountainhead, og nå skal jeg sikkert litt ut fra det jeg begynte å snakke om også. Men jeg tenker henne igjen er en veldig god bok som kan endre livet på mange måter til å få mer selvrespekt og hvordan man kan forholde seg til folk rundt seg. Let's talk about life, let's talk and be real, let's talk about joy and philosophy. Let's talk about you, let's talk about me, let's talk about how we want to be. Let's talk about feelings and open up, no need to hide and try to be tough. Let's talk about life and how it could be. Let's talk about why we disagree.